Batman! I told you fuck off, didn't I, bitch? Fuck out of here. Fuck out of here. Ja, det har hun sikkert. Ja, han sto og fucka av pistol. Skjøret til en som ble så han borte, liksom. This is my police station. Get the fuck out of here. Jeg tror ikke den scroller for det her. Kill the guy with the red helmet and you can get in. Kill the guy with the red helmet and you will get in. Hva systemet er det rasket med? Bestilt. Kill him. Jo, det er en av oss tre. I'm hacking through the walls. Really, bro. Så prøv å få den sales i stedet, Marius. Retire.